så sendes Therese Johaug ut. God morgen, sier NRK. Vi setter over til en dag med spenning, og kan allting skje. Vi sitter foran TV-en for å se vår favoritt, og heie frem den jenta vi vil se. Så høres det et jubelbrus, nå står hun klar til start. Skal denne dagen bringe drømmers mål? For slit og tårer ligger bak, det har hun nok erfart. Dalsbygdjenta vår er sterk som stål. Therese går for gull, for hun hater jo å tape. Jeg håper at hun lykkes nå i dag. Hun er idrettens symbol, når hun stråler som en sol. Er en vinner og en ener i sitt fag. Therese skyver godt ifra, og hjertet dunker hardt. For gullhår vet hva hun må gjøre nå. En jente av de sjeldne, det vises jo så klart. Kjemper mot det målet hun vil nå. Therese går for gull, for hun hater jo å tape. Vi håper at hun lykkes nå i dag. Hun er idrettens symbol, når hun stråler som en sol. Er en vinner og en ener i sitt fag. Superjenta, superjenta. Superjenta, superjenta. Hun har gjort alt på kjermis til sin egen lekestue. Klatreprinsessa fra Dalsbygda stormer opp det bratte henget og blir nummer to fra sin femteplass. Helt utrolig. Therese Johaug, jenta vår og alles favoritt. Takk til deg for mang en hyggestund. For uansett hvordan det går, alt det som du har gitt, har gledet oss hver time, hvert sekund. Therese går for gull, for hun hater jo å tape. Vi håper at lykkes nå i dag. Hun er idrettens symbol, når hun stråler.